Kjære alle sammen, da skal jeg ønske dere hjertelig velkommen til møte om mingling. Særlig velkommen til dere som har vært bidragsytter I årets løp til energi og klima som skribenter. Og det ganske mange etter hvert som ytrer seg om viktige saker og ting. Takk også til støtteannonsører, de trenger vi flere av. Jeg skal si noen innledende ord om klimastiftelsens arbeid med klimarisiko og det vi har gjort I energi og klima. Så vi har jo prøvd hele tiden på en måte å gripe tak I en del ting som vi har sett at kommer som store saker internasjonalt. Og forsøke å legge det liksom, til rette for et norsk publikum. Jeg ble påminnet det her I går da det var en treårsmarkering på Facebook for Lord Browns innlegg I et eller annet sted I London om at klima innebar en existential threat mot oljenæringen. Og det sånn som vi I dag grep fatt I og tok med oss. I vinter så hadde vi et svært prosjekt gående finansiert av finansmarkedsfondene som endte I rapporten Klima som finansiell risiko. Vi har også tatt og lagt til rette en del av arbeidet fra denne Task Force on Climate-Related Financial Disclosures på norsk. Nå I høst så har vi gitt ut en rapport sammen med WWF om oljenæringen og statens klimarisiko. Så vi har mast om dette en god stund. Det veldig hyggelig å da kunne ønske velkommen til Martin Skanke, som akkurat har blitt utnevnt til å lede regjeringens ekspertutvalg for klimarisiko og betydningen for norsk økonomi, som det heter. Skanke, han var en av de internasjonale ekspertene som var med dette arbeidet under Michael Bloombergs ledelse I denne Task Force on Climate-Related Financial Disclosures. Det de har gjort jo å lage retningslinjer for klimarapportering I selskaper. Banebrytende arbeid, som har fått stor innflytelse verden over. Jeg skriver et eksempel på det. Den første nyheten knyttet til dette utvalgets rapport, som jeg da merket til, det var at Ben van Burden, han Shell-sjefen, han hadde fått klimabonus I lønna si. Han hadde fått inn en passus om at han skulle, hvis han gjorde alt riktig, så ville han få høyere lønn. Og det sånt nå funker jo. For CEOs. Skanke har tidligere vært ekspedisjons- og finansdepartementets avdeling for formuesforvaltning og har hatt ansvar for investeringsstrategi og utformingen av etiske retningslinjer for oljefondet. Altså, det ingen som så kompetent på dette som snakker norsk som mannen vi nå skal høre. Vær så god. Tusen takk for den veldig generøse innledningen. Det hyggelig å være her. Jeg skal holde flere foredrag denne uken. Et av dem her I kveld, og I morgen tidlig 8:30, internrevisjonsforeningen om risikostyring I finansinstitusjoner. Så det noen liker møter sent på kvelden med øl, og andre liker tidlig om morgenen. Jeg må dessverre gå på begge deler. Så jeg blitt bedt om å snakke om dette utvalget. Jeg får begynne med å si at vi har jo så vidt kommet I gang, så ikke forvent noen store nyheter om konklusjoner fra utvalget. Jeg liker godt å prate, særlig om meg selv, men I dag har jeg tenkt først og fremst å lytte. Jeg har tenkt å si litt om mandatet til utvalget og noen tanker om hva det innebærer. Så skal jeg si litt om det denne arbeidsgruppen om klimarisiko for selskaper som ble nevnt nå, og gå litt gjennom det, for jeg tror det har en viss relevans for hvordan man kan tenke om klimarisikorapportering. Og så til slutt skal jeg si litt om noen paralleller, mulige lærdommer fra det arbeidet som vi kanskje kan trekke inn I å tenke på klimarisiko på landnivå. Men først, kanskje litt rundt, ja. Først litt om det analytiske rammeverket. Og mandatet vi har fått. Så I mandatet står det at vi skal identifisere antatt viktige globale klimarelaterte risikofaktorer og vurdere deres betydning
for norsk økonomi og finansiell stabilitet. Så mandatet selvfølgelig mye lengre, det et par sider, men det et par nøkkelsetninger. Dette en av dem. Så i denne ene setningen det mange ord man kan diskutere og problematisere. Så noen av dem hva de mest sentrale globale klimafaktorene? Så det jo mange slags typer risiko i verden. Så hvis vi skal snakke om klimarisiko, så vi nødt til å prøve å skille mellom den type risiko og annen type risiko i markedene. Hva mener vi med risiko? Jeg tror vi alle har et slags intuitivt forhold til risiko som noe som vi helst ikke vil ha. Men det mange måter å definere risiko på. Det forskjell på risiko og usikkerhet. Noen ganger tenker vi på risiko som sannsynligheten for at det går veldig dårlig. Andre ganger tenker vi på risiko som spredning rundt en eller annen forventet verdi. Altså usikkerhet om lønnsomheten i et prosjekt, for eksempel, risiko. Så hva slags type risikomål det som relevant i denne sammenhengen, og hvordan skal vi tenke på risiko i denne sammenhengen? Et fint ord som økonomer liker å bruke, transmisjonsmekanismer. Det handler om at det oppstår noe risiko der ute, og så skal det slå inn i norsk økonomi på en eller annen måte. Men gjennom hvilke kanaler? Så en åpenbar kanal det kan virke gjennom jo for eksempel oljeprisen. Men det kan være andre kanaler også, for eksempel verdien av finansielle plasseringer, gjennom vår handel, gjennom utvikling i økonomien i andre land som vi handler med. Det mange måter dette kan slå inn i norsk økonomi på. Vi må prøve å kartlegge og forstå hvilke mekanismer som mest viktige. Hva mener vi med norsk økonomi? Jeg skulle tro at det var nok så selvforklarende, men det det jo egentlig ikke. Det mange måter å tenke på norsk økonomi på. En måte å tenke på norsk nasjonalformue. Sant? Verdien av vår humankapital, som den desidert største delen av nasjonalformuen. Vår realkapital, investeringer i bygninger, veier, hus, videre. Vår finanskapital, altså den finansformuen vi har spart opp. Og våre naturressurser. Vannkraften, oljen. Men det sier jo ikke noe om hvilke sektorer som sitter med klimarisiko. Det først og fremst offentlig sektor? Ja, en del risiko ligger åpenbart der. Det jo staten som mottar det meste av oljeinntektene, for eksempel. Ikke bare staten, det også mye oljeinntekter i privat sektor. Kommunene sitter med mye risiko for infrastruktur. Vannskade, som vi nå ser, flommer og så videre, rammer jo mye kommunal infrastruktur. Og hvor mye av dette ligger egentlig i privat sektor? Hvor mye ligger for eksempel i bankene eller forsikringsselskapene? Så det mange måter å tenke på norsk økonomi, og jeg tror vi må gå på noen nivåer under liksom nasjonalformuebegrepet og gå ned og se litt på hvilke sektorer i norsk økonomi det som sitter med ulik type risiko. Og så vi jo blitt spesielt bedt om å se på forholdet til finansiell stabilitet. Så hvordan det mulig at klimarisiko avlærer seg i finansinstitusjonene? Så det må vi se litt på, hvordan den type risiko for eksempel prises i finansmarkedene, hva vet vi om det? Og det det gjort en del forskning på, så vi får prøve å sammenfatte det og sette det inn i denne konteksten. Men mandatet inneholder en viktig setning til, eller det flere viktige setninger, men jeg skal vise bare en. Hvis vi bare hadde gjort dette, så kunne vi kommet opp med noe som jeg tror hadde vært akademisk sett interessant. Men i tillegg så ønsker vi at det vi gjør skal være nyttig. Og hvordan kan bedre forståelse av risiko være nyttig? Jo, det først og fremst nyttig hvis det fører til at vi tar bedre beslutninger enn vi ellers ville gjort. Ja. Så verdien av å kunne mer om risiko at det lar oss ta bedre beslutninger. Så
Dette punktet et viktig punkt. Det står, vurdere eventuell metodikk for at private og offentlige virksomheter, herunder finansinstitusjoner, skal få et faglig grunnlag for å kunne analysere og håndtere klimarisiko på best mulig måte. Og da vi i nærheten av dette oppdraget som denne arbeidsgruppen under Michael Bloomberg fikk, for det handlet om å skaffe et godt beslutningsgrunnlag for at private virksomheter og investorer kunne ta denne type beslutninger. Så det en del av mandatet, etter mitt syn en viktig del av mandatet. For det viktige over tid jo at vi tar så gode beslutninger som mulig, fordi at det de beslutningene vi tar løpende som påvirker den klimarisikoen vi har. Og noe av de beslutningene vi har tatt litt sånn at gjort gjort og spist spist. Vi har bygget de veiene vi har bygget. De ligger der. Og de vil ligge der i 100 år. Eller i hvert fall flere ti år. Men det vi kan gjøre bedre og de beslutningene vi skal ta fremover. Så hvilke beslutninger det som tas i samfunnet som påvirker vår klimarisiko, og hvem tar disse beslutningene? Det jo ganske viktig punkt å kartlegge. Og det skjønner vi jo mer av hvis vi skjønner hvilke sektorer denne klimarisikoen relevant for. Dette beslutningsgrunnlaget godt nok? Og hva det som kjennetegner et godt beslutningsgrunnlag? Så på hvilken måte kan du forbedre beslutningsgrunnlaget? Hva det som skal til for at du tar bedre informerte beslutninger som har relevans for klimarisiko over tid? Og så det denne arbeidsgruppen med det forferdelige akronymet TCFD, Task Force on Climate Related Financial Disclosures. Det jo en internasjonal standard. Jeg mener at det har ikke noe hensikt for utvalget å lage en ny norsk versjon av den. Vi må heller sørge for at en internasjonal standard brukes. Men det naturlig å tenke på, det noe tiltak vi kan komme med som kan øke utbedrelsen av denne i privat sektor? Og kan vi lage noe tilsvarende for offentlig sektor? Så da hadde jeg tenkt å snakke litt om dette arbeidet. Så arbeidsgruppen ble annonsert under klimatoppmøtet i Paris i desember 2015. Vi begynte å arbeide på nyåret i 2016. Rapporten vår kom nå i sommer. Det første vi gjorde var å kartlegge eksisterende klimarelaterte rapporteringsrammeverk. Det finnes ca. 400 av dem i verden. Med litt forskjellig innretning, litt forskjellig fokus, vedtatt på ulike nivåer. Hvis man skal si veldig, veldig, veldig overforenklet, si hva de dreier seg om, så de i stor grad laget ut fra et perspektiv om at selskapene skal holdes ansvarlig for de utslippene de bidrar til. Så det veldig mye fokus på selskapenes utslipp, utslippsrapportering. Og gjennom den rapporteringen så synliggjør man hvilket bidrag selskapen har til klimaendringer. Men hvis du en investor i disse selskapene, så egentlig ikke hovedspørsmålet hvordan påvirker selskapene klima. Spørsmålet hvordan påvirker klimaendringer og klimapolitikken selskapene finansielt. Det det relevante spørsmålet. Og det var vårt utgangspunkt. Hvorfor var vi så opptatt av investorrollen? Hvorfor var vi så opptatt i dette arbeidet av å lage et beslutningsgrunnlag som var rettet inn mot investorenes behov? Ja, svaret på det at investorene har en nøkkelrolle i omstillingen av hele vårt energisystem til et lavkarbon energisystem. Grunnen til det at det finansnæringen som bestemmer hvilke selskaper som skal få finansiering og hvilke som ikke skal få det. Det bestemmer investorene gjennom de investeringene de gjør i selskaper og bankene og andre långivere gjennom de lånene de gir til selskaper. Vi vet at vi skal gjennom en omstilling til et lavkarbon energisystem. Og vi vet at det vil føre til store endringer for mange sektorer og næringer. Vi vet ikke i hvilken grad den omstillingen vil skje gjennom at eksisterende selskaper omstiller seg,
eller ved at eksisterende selskaper bygges ned og nye bygges opp. Sannsynligvis vil det være en blanding av begge deler. Noen selskaper vil klare å omstille seg, andre vil ikke klare det og vil bli erstattet av nye selskaper. Vil fremtidens elektriske biler bli laget av Tesla og nye aktører, eller vil det bli laget av dagens bilprodusenter? Vil dagens olje- og gasselskaper klare å omstille seg til å bli energiselskaper som leverer fornybar energi, eller vil deres rolle bli tatt over av nye selskaper? Og svaret er både og. Det vil være en blanding av begge deler. Men for investorene er det avgjørende viktig å skjønne hvilke selskaper det er som vil klare seg, og hvilke som ikke vil klare seg. Hvis du har investert i et selskap som du tror vil klare den omstillingen, så kan du være tilfreds med å la det selskapet ta de pengene de tjener i dag og reinvestere i sin egen virksomhet. Hvis du ikke tror at dette selskapet vil klare å omstille seg, så må du gå til det selskapet og si: «Jeg tror ikke på dine omstillingsplaner. Jeg vil ha pengene mine ut i form av høyere utbytte nå, så jeg kan ta de pengene og investere i noe annet.» Så dette er den rollen finanssektoren spiller i en markedsøkonomi. Her har finanssektoren og samfunnet ellers helt sammenfallende interesser. Jo bedre selskap finansnæringen er til å identifisere hvilke selskaper som vil klare å omstille seg og hvilke som ikke vil klare å omstille seg, desto mer vil de tjene på sine investeringer og desto mindre vil de tape på sin utlån. Og jo bedre de er til å gjøre det, desto raskere vil denne omstillingen gå, fordi at de selskapene som klarer å omstille seg vil få lov til å omstille seg, og de selskapene som ikke ville klart å omstille seg får ikke lov til det, og pengene blir trukket ut og investert i noe annet. Det verste som kan skje for omstillingen til et lavkarbonsamfunn er at de gale selskapene får sitte og investere penger. Derfor er det så utrolig viktig at vi får et beslutningsgrunnlag som gjør det mulig for finanssektoren å ta denne type beslutninger. Og selvfølgelig at finanssektoren både forstår den rollen og klarer å fylle den rollen. Så det var det utgangspunktet vi hadde for å komme frem til et rapporteringsrammeverk. Og det rammeverket er i utgangspunktet ganske enkelt, for det er en side. Det er dette, med noen spørsmål. Og så er det en rapport med masse vedlegg og masse forklaringer og sånn, og en del utdypninger for ulike sektorer. Jeg skal ikke gå gjennom alt dette. Jeg skal bare kommentere et par av disse punktene. Først legg merke til de fire hovedkategoriene. Den ene er det vi kaller governance. Governance har å gjøre med styringssystemer, altså hvordan bedrifter styres. Hvem tar beslutninger? Det andre er strategi, så er det risikostyring, og så er det hvilke risikoindikatorer man bruker. Så det siste er jo mye mer teknisk på lavt nivå, og det første er på veldig høyt nivå. Det aller første spørsmålet vi stiller er: describe the board's oversight, the board's, altså styret, describe the board's oversight of climate-related risks and opportunities. Beskriv hvordan styret arbeider med å identifisere klimarelatert risiko og muligheter. En forutsetning for at du skal tro at et selskap vil klare å omstille seg, må jo være at styret har dette på sin dagsorden. Hvis klimarisiko er noe som en eller annen person i en bærekraftsavdeling jobber med for å lage en glossy bærekraftsbrosjyre, så er det ikke så veldig troverdig at selskapet vil klare å omstille seg. Men hvis styret har dette på sin dagsorden, så er det langt mer troverdig. Det er jo ikke noen garanti for at de vil klare det, men det er en betingelse for at de vil klare det. Derfor så tenker vi at dette er viktig. På strategi skal jeg bare nevne én, og det er den siste her, 2C, altså nummer C under strategi. Det står: describe the resilience of the organization's strategy, taking into consideration different climate-related scenarios, including a 2-degree or lower scenario. Hva betyr det på godt norsk?
Jo, det betyr, fortell meg hvordan du har tenkt å tjene penger hvis vi når målene i Parisavtalen. Hvordan har du tenkt å tjene penger i en sånn, i et sånn virkelighet? Så dette er rapportering om en form for stresstest. Vi vil vite hvor robust strategien din er, og hvordan du kan tjene penger dersom vi lykkes med klimamålene. Og vi har brukt mye, dette var det vi brukte aller mest tid på. For jeg tror det er det som er nøkkelen. Hvis du tror at selskapene kan tjene penger, hvis de har en god historie å fortelle her, om hvordan de skal tjene penger i et 2-grader-scenario, så kan du si, bra, sett i gang. Vi skal følge med selvfølgelig, men i utgangspunktet, sett i gang. Hvis de ikke har en god historie, da må investorene gå til selskapene og si, hør her, dere får ikke lov til å investere mer penger. Kutt ned investeringsbudsjettet deres og betal oss utbytte i stedet. De pengene kan vi bruke til noe annet. Ja. Så dette er nøkkelen. Og vi har laget et eget vedlegg til rapporten, som går ganske detaljert inn i mange av de. Altså, dette er jo ikke enkelt. Vi er jo ikke i nærheten av å være der at vi på en enkel måte liksom kan knipse i fingrene og så komme opp med dette. Det krever jo masse arbeid og forståelse. Men jeg tror vi er på et riktig spor. Og så krever det mye arbeid å videreforedle den tanken. Og vi har beskrevet mange av utfordringene, dilemmaene, i et eget teknisk vedlegg til den rapporten vår som ligger på nettet for de som er interessert. Så dette er egentlig etter rammeverket. Vi skal fortsette arbeidsgruppen, i hvert fall frem til september neste år. Så skal vi lage en oppsummeringsrapport over hvordan dette ser ut til å bli tatt imot i markedene. Men det selvfølgelig vil implementeringen av dette ta lang tid. En av de andre hattene jeg har er at jeg er styreleder i noe som heter Principles for Responsible Investment, som er en FN-tilknyttet organisasjon for ansvarlig investeringsvirksomhet. Så vi har ca. 1800 medlemsbedrifter i 50 land, forvalter til sammen rundt 70 000 milliarder dollar. Dette er pensjonsfond, banker, og andre som er i finansmarkedene. I Norge har vi medlemmer som Oljefondet, Folketrygdfondet, Storebrand, KLP, DNB. Så vi kommer til å ta dette rammeverket ut, eller vi holder på å ta dette ut til investorene. Og vi gjør to ting. Det ene er at vi sier, bruk makten du har som eier til å kreve at de selskapene du har investert i rapporterer etter dette formatet. Og det andre vi sier er, invester i kunnskap internt, slik at du skjønner de rapportene du får. Ja. For det holder jo ikke bare å få en rapport. Du må jo klare å tolke det som står der, og bruke det til noe når du skal ta beslutninger. Så dette er et langt lerret å bleke, men det er veldig, veldig stor interesse blant investorer for dette, fordi de ser at dette er nyttig for å bevare og øke de verdiene de er satt til å forvalte. Så helt til slutt, hva kan vi lære kanskje av dette? Og jeg sier at dette er work in progress, og dette har mer karakter og høytenkning. Vi skal jobbe med dette et år. Men det er for noen ting som har slått meg. Og det ene er understreke betydningen av gode beslutningsprosesser hvor klimarisikovurderinger er integrert. Klimarisiko kan ikke være et eget liksom haleheng til beslutningsprosessene. Det må være integrert akkurat som man integrerer andre typer risiko. Betydningen av et godt informasjonsgrunnlag. At vi får frem de relevante tingene, og bare det. Ellers så blir det jo, rukner du i en flodbølge av informasjon. Dette er også en viktig lærdom. Konsistens i vurderinger og beslutninger på tvers av selskaper og sektorer. Aller helst ønsker vi jo at de ressursene vi har, arbeidskraft, kapital, skal settes inn der hvor de har høyest avkastning. Da må vi jo vurdere dette noenlunde konsistent på tvers av sektorer. Så dette er et viktig hensyn. Vi bør nok skille mellom hvordan disse beslutningene vi tar påvirker klima, og hvordan klimaendringer og klimapolitikk vil påvirke verdien av de beslutningene vi tar. Så hvis dere leser Nasjonal transportplan,
så er det et avsnitt der om klima, som er bra og nyttig. Og det står om hvordan disse investeringene vil påvirke utslippene av CO2. Det er viktig fra et klimapolitikkperspektiv. Ja. Men fra et investeringsperspektiv så ønsker vi jo også å vite, hvordan vil egentlig klimapolitikk og klimaendringer påvirke lønnsomheten ved disse investeringene? De veiene vi bygger nå skal vi ha i mange, mange ti år. Og de innebærer jo store arealinngrep mange steder. Hvor stor kapasitet trenger vi egentlig for et transportsystem i en lavkarbonverden? Og det finnes ikke noen enkle svar på det, men det er en type spørsmål som jeg tror det er nyttig å ha bevissthet rundt for å foreta beslutninger som står seg også i et klimaperspektiv. Og da handler det ikke bare om hvordan vi påvirker klima gjennom de beslutningene, men også hvordan klimaendringer og klimapolitikk påvirker avkastningen eller lønnsomheten med de beslutningene vi tar. Stresstester og scenarietenkning, det er en nyttig måte å skjønne litt av de mekanismene som driver lønnsomhetsvurderingene. Men det er veldig, veldig krevende. Og det er ikke noe man innfører over natten. Men dette arbeidet er jo på gang i privat sektor nå, gjennom denne rapporten. Og det er elementer i det som jeg tror kan være nyttig i en bredere sammenheng. Og så er det den rollen som kapitalmarkedene har i å fordele kapital effektivt i en markedsøkonomi. For det er prissignaler, investeringer, avkastning og risiko som styrer investeringene. Hvordan skal vi klare å ta vare på de elementene for statlige investeringer, eller offentlige investeringer, som ikke foregår i et marked, hvor det ikke er den type prissignaler? Så det er noen av de tingene som jeg tror det er nyttig å tenke på. Så helt til slutt, vi skal holde på da frem til desember neste år. Nå er vi jo først og fremst interessert i å høre fra interesserte parter om hva som er nyttig. Jeg tenker at hvis jeg skal bruke all fritiden min neste år på dette, så vil jeg gjerne at det skal ha litt praktisk relevans. Og da er det ikke noe særlig stas å lage noe som alle har lest før. Så det er nyttig å få innspill på hva som vil representere en nyvinning og noe som er nyttig for folk. Og så er vi i ferd med å få en egen nettside, så vi åpner opp for skriftlig innspill. Ta gjerne imot det, og gjerne imot tips også fra folk om gode rapporter eller andre ting vi burde lese. Jeg har allerede en ganske lang leseliste for julen, men jeg kan fylle på litt til. Slik at vi tar opp i dette arbeidet det beste av det som finnes internasjonalt, og kan bygge videre på det. Så det var det jeg tenkte å si. Tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk skal du ha. Bare har sånn oppklarende spørsmål. Når du snakker om klimapolitikk i den sammenhengen her, da snakker vi om alt, håper jeg, fra Parisavtalen til et bystyrevedtak om dieselforbud, ikke sant? Ja, det er jo alle, altså, ja. Det kort svar er ja. Ja. Og så spesifisert, jeg sakser ikke bare ut en liten del av mandatet. Det er også fokus i mandatet på teknologiendringer, for eksempel. Så er det mange ting som skjer i markedene, som påvirker, som også, kan du si, representerer en klimarelatert teknologirisiko. Prisfallet på solkraft, for eksempel. Og til dels henger jo dette sammen med klimapolitikk, fordi at noe av dette er jo drevet av subsidie- og skattepolitikk. Klart. Men det er da, ikke sant, veldig mange nivåer det utøves politikk på, som vil være relevant for dette arbeidet. Det er helt klart, og i Norge så er det jo, har jo kommuner og fylkeskommuner en veldig sentral rolle når det gjelder sentral arealplanlegging, for eksempel. Og det er jo i seg selv et ganske krevende spørsmål. Hvor mange ganger skal et hus bli tatt av flom før du ikke får lov til å bygge opp igjen? Hvem skal ta den beslutningen? Og så eier jo kommuner og fylkeskommuner, fylkeskommunene eier jo det meste av veiene i Norge. Hva skjer hvis de blir satt av flom, og hvor store skal disse veiene egentlig være. Kommunen har ansvar for vann og avløp, og uten at vi liksom har... Hvis jeg skulle gjette på hva den største liksom, fysiske klimarisikofaktoren for Norge er, så er det knyttet til vann.
og der har kommunen en veldig sentral rolle. Vi skal ikke snakke politikk, for det skal vente vi med, men sånn som jeg forstår deg, så vil det å vurdere statens eierskap være naturlig i dette arbeidet. Altså, hvordan staten, eller på hvilken måte staten utøver eierskap i et lass med selskaper der staten har aksjonær? Det helt åpenbart sentralt, fordi at vi legger vekt på denne eierrollen for selskaper, og der hvor staten eneste eller den dominerende eier, så må jo staten som eier også være den som tar opp disse spørsmålene. Mm. Tusen takk skal du ha. Vi fortsetter dialogen. Det morsomt å være koblingsboks for oss. Anne. Takk skal du ha. Da det sånn at det mange som sitter og ser hjemme nå på Facebook og på Energi og Klima sitt Klima-TV. Så det betyr at vi som snakker her oppe må holde mikrofonen veldig nærme. Så skal vi ha opp da to damer, Hanne Thornam og Anette Rønnov, som begge har nøkkelroller i Norgesavdelingen av to av verdens største konsulentselskaper. Lurer på om dere skal stille dere foran hver sin mikrofon. Sånn. Ja, så får dere hver sin. Sånn. Ta litt ned, kanskje. Ja, eller bare ta den ut og hold den nærme munnen. Sånn det. Da jobber jo dere i det daglige med å håndtere og identifisere klimarisiko. Og du, Anette Rønnov, du leder KPMGs bærekraftsavdeling. Velkommen til deg. Takk. Så det Hanne Thornam, du leder det som kalles Climate Change and Sustainability Services Norway i det som tidligere het Ernst & Young. Ja. Så da begynner jeg med deg, Hanne Thornam. I hvilken grad vil du si at dette med klimarisiko da blitt et tema hos de store selskapene, for eksempel i Europa? Tett. Jeg bergensk, så det går bra. Jo, altså... Det vi har sett jo en gradvis økning i fokus på det her. Og det mange selskaper har blitt flinke på, det jo å se på sitt eget fotavtrykk. Men så det litt som gjenstår for at det skal få reell betydning for hvordan de tenker risiko. Da. Og det flere ting de må bli bedre på. Det ene å se det fotavtrykket i forhold til strategien sin, og hva det faktisk kan bety for virksomheten fremover, og klare å se det i et langsiktig perspektiv. Det det få som gjør. Det andre at de ganske dårlige på å se på hele verdikjeden. Det man veldig god til å se på sine egne operasjoner, det man har direkte kontroll over, men ikke så god på å se liksom bakover leverandørskjeden, og på bruken av produktet sitt, som jo kan innebære masse risiko. Og det som TCFD setter fokus på, det de i hvert fall dårlige på, og det det å se på betydningen av klimarisiko på selskapet, altså hvordan man selv påvirker klimaendringer. Og vi har faktisk gjort en undersøkelse, lov å reklamere for det, om hvordan norske selskaper rapporterer i henhold til TCFD. Og det ikke så veldig, veldig imponerende. Og det går spesielt på det her med hvordan man snakker om hvordan man selv påvirker klimaendringer, og hvordan man ser det i et langsiktig perspektiv. Så her er det ganske mye jobb å gjøre. Men du, Anette Rønne, var jo opptatt sist gang vi intervjuet deg av dette med, som også Skanke snakker om nå, at det må inn i styrerommene dette her, og inn i ledelsen. Og som han også nevnte, så har man jo av og til inntrykk av at man pusler med dette på et lite kontor. Så hva skal man da gjøre for å få det opp på agendaen, der det hører hjemme i toppledelsen? Hva tenker du, Thornam? Ja, altså først og fremst for å få det opp i toppledelsen, så kan det ikke være en sideaktivitet. For å svare på det, så må jeg si at da toppledelsene nødt til å begynne å tenke helhetlig på strategiene sine, og mer langsiktig på strategiene sine. Og det overraskende få selskaper som gode på. Og når du først liksom begynner å tenke helhetlig på hvilke innsatsfaktorer du har for å skape verdi, så det du kan begynne å se på, oi, vi har naturressurser som utsatte på grunn av klimaendringer. Kanskje i et langsiktig perspektiv så må vi legge en plan for hvordan vi skal håndtere det.
Ja, og vi har et produkt som bidrar til klimaendringer. Hvordan skal vi ta tak I det? Så for å få det inn I den samtalen, så de nødt til å begynne med å tenke hele tiden strategi, faktisk. Kan jeg legge til noe? Ja, det kan du absolutt, før du får neste spørsmål. Vi har jo lenge snakket på det, Hanne. Jeg har prøvd å forklare at dette viktig å ta hensyn til, og så har det vært litt trøtt av og til. Men jeg tror det som har skjedd nå, spesielt med den arbeidsgruppen til Bloomberg, at man har fått det finansielle, dette viktig for selskapen, og det finansielle resultatet, det skal inn I den finansielle årsrapporten, de skal stå bak det, og at man plutselig ser at, oi, dette påvirker oss. Vi hadde, for å ta en anekdote, vi hadde et selskap I London, hvor vi skulle presentere et revisjonstilbud, og det var et bryggeri, og så sier vi da I presentasjonen, ja, men vann kan bli like dyrt som vin om 20 år. Hvor det tatt høyde for det I strategien? Og det hadde de jo ikke. Og jeg tror det den... At man skjønner at ja, men dette slår inn på oss finansielt, som nå endelig har kommet, hvor da styrene tar mer og mer høyde for det og ser at det viktig å komme på banen. Men hvorfor det så viktig å identifisere dette nå? Klimaendringene har jo ikke bredd om seg så mye forløpig. Nei, når jeg gikk ned hit, så slo det meg litt. Det var 2013 mai, så var det noen små få medier som sa nå har vi gått over 400 ppm CO2. I atmosfären och det är 2-3 miljoner år sedan sist. Och så tänkte jag att ingen som snackar nog om detta här. Tänkte är det lite sån tsunamibölgen den är ute på havet, ingen ser den för man plötsligt ser att oj, där försvann vattnet, vad sker nu? Och så kommer bölgen. Jag husker jag tänkte det var otroligt skrämmande. Och jag tror vi är lite där, men vi har fått många varsler om det stormar, försäkringsutbetalningar, jag tror vi läste nyligen att forsikringsutbetalingene siden 1980 har gått opp 5 ganger. Og jeg hørte også, jeg tror vi diskuterte det forrige gang, at I Houston så var det bare 20% av private eiendommer som hadde flomforsikring. Så tenker jeg at dette treffer så utrolig inn. Så det helt klart viktig. Hvis jeg kan ta et konkret eksempel også, på liksom forskjellen på det der med å bare se på fotavtrykket sitt versus og det å forstå liksom, påvirkning på seg. Så hvis du ser på et oppdrettsselskap, da, for eksempel, så har ikke de vært så opptatt av det fotavtrykket de har selv. Men hvis du begynner å se på hvordan de påvirkes av klima, så kan man jo se at det har klima, eller en temperaturøkning I havet har allerede påvirket størrelse på fisken. Så fisker liksom litt 20% mindre de siste 50 årene. Og forsuring av havene kommer til å påvirke hvor man kan drive opp dette, og hvor bra man kan gjøre det. Og sykdommer, og andre arter som kommer inn, og åpning av nordøstpassasjen. Og du har liksom så mange ting som plutselig blir viktige I forhold til klimaendringer, som de da må begynne å legge strategier for hvordan de skal håndtere. Dette kan jo heldigvis forskerne svare på, men forskeren som skulle ha kommet fra Bergen for å si noe om dette I dag, han ble værfast I Bergen. Så sånn det. Men Tornam, vi snakker jo her om statens klimarisiko I dag, og hvis staten da kom til deg og var kunde, spurte om å få jobbe eller få hjelp av deg, hvordan ville du ha grepet an den jobben? Det veldig gøy å spørre, for det de faktisk. Eller delvis da. Vi holder på faktisk med en oppgave for Miljødirektoratet. Hvor vi så heldig at vi får lov å bruke tid på å se hva betyr klimaendringer I andre land for Norge. Altså fysiske effekter I andre land, hva slags konsekvenser har det for oss. Så for eksempel tørke andre steder, flyktningestrømmer og så videre. Hvor det risiko for Norge? Så der har vi har tenkt en del. Vi kan ikke si så mye om resultatene enda, eller det får vi ikke, det kan vi ikke. Men tilnærmingen. Jeg synes TCFD har strukturert klimarisikoen på en ganske god måte. Altså to hovedgrupper, overgangsrisiko og fysisk risiko. Og jeg mener vi må se på begge deler. Sant? Vi har begynt å se på fysisk risiko og betydningen av det I utlandet, så må vi se på fysisk risiko for Norge og hva det kommer til å bety. Og så må vi se på overgangsrisikoen. Sant? Vi må se på hva med endring I reguleringer I andre land og her. Hva med markedsendringer, teknologi som vi snakket om tidligere blir enormt viktig.
Og så synes jeg det viktig å tenke på, liksom, okay, hva skal det brukes til, og hvordan kan vi på en måte gjøre det på en konkret og enkel måte, sånn at mottakeren på andre siden kan bruke det til noe. Så da synes jeg det viktig å bryte det ned på konkrete næringslivssektorer, sånn at folk i næringslivet kan ta sin rapport og sin del av det og si, ok, dette risikoen som viktig for oss. Men så var det jo da en av de risikoene som ikke du nevnte her, og det gjelder dette med ansvarsrisiko. Ja, den innebakt i den der overgangsrisikoen. Nettopp. Da kan vi ta litt med deg, Rønne, for du har snakket om det før, da vi intervjuet deg på energi og klima. Så hvis man ser frem i tid, sånn 10, 20, 30 år, og man ser at klimaendringene har gjort seg veldig gjeldende, skadet mye, så vil man tenke at det kanskje mer sannsynlig at man da vil få noen til å betale for den skaden som da har skjedd. Hvordan vurderer du dette her? Altså, forurens som betaler prinsippet har jo vært der lenge. Så det ligger jo til grunn, og så har det vært kanskje hvem klarer man. Altså, hvor langt tilbake må man gå for å finne forurenseren og den som har tatt på seg det ansvaret for den forurensningen? Jeg tenker at det er veldig mange mennesker som blir påvirket av klimaendringer. Det er et spørsmål om tid før de begynner å søke hvem kan de stille til ansvar for den skaden de har lidd. Det er jo snakk om eksternalitet, at man har en produksjon, man har en prosess, man har forurenset, og man har ikke betalt for den forurensningen som en del av produksjonen, så det er andre som lider av de følgende. Og den tror jeg må man kunne prissette mye bedre fremover og få inn i verdisettingen av selskapene, men jeg tenker også forhåpentligvis at vi kan se på den positive siden, at der hvor de faktisk reduserer utslipp og gjør en positiv påvirkning som ikke kommer inn i det finansielle regnskapet, klarer man å verdsette den for å få da bedre beslutningsgrunnlag til investorene, at de kan se at dette selskapet har både kontroll på de negative eksternalitetene sine og jobber med de positive, at man får en større samfunnsverdi. At det også har en finansiell verdi for selskapet, da, at man kan vise at man er en bidragsyter her. Ja, det mener jeg. Ja, men hvilket råd har du til Skanke og utvalget hans da? Nei, jeg tenker at utvalget er i veldig trygge hender hos Skanke. Jeg gleder meg veldig til å se resultatet av det arbeidet dere kommer til å gjøre. Jeg tenker at det er veldig viktig berømmende at staten faktisk gjør det arbeidet og ser på det, for vi trenger mer informasjon for å vite hvor er det risikoen der, og hvordan kan de påvirke. Og jeg vil bare anbefale selskapene også til å følge og gjøre det. Det er en tøff, som du sa, Martin, det er en krevende oppgave å si, hvordan påvirker dette mitt selskap? Hva er risikoene? Jeg tror vi blir nødt til å se årsrapporter. Det er ikke lenger hva som skjedde i fjor. Man må se fremover. Man må tørre også å være litt safe to fail, for å gi investorer den informasjonen de trenger for å gjøre gode beslutninger og rette pengene der hvor vi har løsningsorienterte selskaper som kan ta oss mot et lavkarbonsamfunn. Hanne Torna, hvilket råd har du å gi til Skanke og utvalget hans? Jeg har masse tanker. Men nå må du være konkret. Ja, det er det første tipset. Vær konkret. Du snakket jo om det, sant? Man må tenke på hva det skal brukes til, og at det er viktig at det er praktisk. Men det er ganske, det forstår jeg at det er ganske vanskelig, så det er viktig å ha fokus på det. Så da tenker jeg at det som blir viktig er å liksom bryte det ned på, så du sier, sektorer, men også klare å bryte det ned på, ikke bare på næringsliv, men på næringslivssektorer. Sånn at det er de som skal ha et forhold til det, kjenner igjen sin sektor og kjenner igjen hvilke risiko det kan være. Ikke bare at det handler om næringsliv generelt. Og det samme gjelder for offentlig sektor, at man klarer å bryte det ned på de forskjellige komponentene, sånn at lederne i det offentlige også kan relatere seg til det. Og det andre er tørr å tenke litt worst case. For mange av de scenariene som vi må basere det på, de må også være litt konservative og litt forsiktige. Det er mye snakk om IA-scenariene sånn, som er både for lite optimistiske og konservative. Så da handler det jo også om noen ganger siden det skal være et risikodokument for oss som land, at vi tør å tenke på de virkelig skumle scenariene også, eller de veldig positive scenariene. Også bare en siste ting som jeg synes er utrolig viktig, det er liksom hvordan man klarer å kommunisere det her. Og det har manglet litt i hele denne klimadiskusjonen. En enkel måte å fremstille risikoene, sånn at man får gode diskusjoner og bevissthet. Så nå når vi jobber med en lignende oppgave, så er vi utrolig opptatt av å i hvert fall få fremstilt risikoene på en enkel måte.
Och så kan du se att då är det lätt att börja diskutera om det akkurat sån världen egentligen ser ut, men det har I alla fall ett gott utgångspunkt för diskussion. Tusen tack ska ni ha. Då ska vi över till jag först en applaus till dere två. Då är det energisällskapet det största I Norge. Tack Anne. Eirik Værnes, chefekonom I Statoil, välkommen. Tack ska du ha. Vi ska snacka om energi både den fossila och den förnybara varianten. Vad betyder klimarisiko för Statoil? Ja, det betyder ju många ting. Det är flera av många typer av risiko som vi måste hantera och ha ett förhåll till. Du har på den ena sidan klimarisiko, alltså risikoen för klimaändringar som vi försöker att ta hänsyn till I våra investeringsbeslutningar och kostnader, alltså ting som kan påverka våra kostnader framåt. Ett exempel på det vill ju vara hvis tillgången på vatten ändras I områden där vi är avhängiga av att bruka mycket vatten I produktionen. Var är det för exempel? Ett exempel är ju skifferoljeproduktion I USA. Den är vattenkrävande. Den är extremt vattenkrävande. Ökt utvinning på norsk sokkel är också extremt vattenkrävande, men där har vi lite vatten att ta. Du kan bruka saltvatten på ja, det. Ja, det är också sandkrävande by the way och en speciell typ av sand I skifferolja. Så det är ett exempel. Så har du klimapolitikrisiko. Risikoen för att det sker något I klimapolitiken som kanske reducerar klimarisikoen på sikt. Men som kan påverka förhållandet mellan kostnader och priser. Det är I stor grad en marknadsrisiko sett från vår sida. Något vi förhåller oss till hela tiden. Det är inte något nytt sånt sett. Men man kan värdera sannolikheten för olika typer av klimarisiko lite annorlunda över tid. Och det är klart att som Parisavtalen innebär ju ett signal om att man är villig att göra mer på klimapolitik I olika delar av världen än det vi kanske någon kanske trodde på förhållande. Så det är några exempel på de tingene vi gör. Det är inte specifikt för oss som näring, och det är inte specifikt för händelsevis olja och gas eller andra ting, men det slår lite olika ut. Och det är nog vi hanterar hela tiden. Och så gör vi helt garanterat fel. Ser du någon skillnad, alltså om jag spör dig, vad betyder klimarisiko för norsk oljesektor? Är det en annan svar på det än spørsmålet om vad det betyder för Statoil? I utgångspunktet så är ju norsk vi är en stor del av norsk oljesektor och norsk oljesektor är en relativt stor del av det vi håller på med norsk olje- och gassektor. Statoil driver ju aktivitet I många andra länder än i Norge. Klimarisikoproblemställningen är stort sett den samma knutet till marknadsrisikon för olje och gas lite oavhängigt av var man är. Men klimapolitikrisikon kan ju vara annorlunda I Norge än I en del andra länder. Ja på det måttet att det blir en rättssak för den dag för exempel så om gör ja, den typen ting du tänker på? Ja och den diskussion vi har I huvudstaden I Norge är lite annorlunda än andra huvudstäder för exempel också knutet till license to operate problemställningar och det den typen av krav som Statoil som sällskap på en måte heldigvis underlägges och som påverkar oss oavsett var vi är den är annorlunda än de kraven en del av våra konkurrenter står den IEA World Energy Outlook kom för den dag med sin 2017 version och spår I detta new policy scenario liksom 103 alltså en väldig växt I oljeefterspørselen fram mot 2040, altså som sprenger alle Paris-mål, så det holder. Ja, det nog primært avhengig av at kullforbruket ikke går ned. La oss se på olje bare et øyeblikk, så da forventningen der om en stabil vekst fremover høy. På den andre siden så har vi da klimapolitikk og elbiler og alt dette som vi ser komme. Og I den sammenhengen, hvordan det du vurderer den fremtidige etterspørselen her og I det lyset Barentshavet? Ja, altså for det første så vil jo etterspørselen etter olje og gass være veldig avhengig av hvilken type klimapolitikk vi får, hvilken type teknologiendring vi får, hvilken type tilpassning vi får. Og derfor så bruker både IEA og vi mye tid på å lage scenarier. Og da jeg presenterte våre scenarier for konsernsjefen vår I juni, så var han opptatt av blant annet hva tror du oljeetterspørselen I 2050. Og da som vanlig god økonom, så sier jo jeg at ja, det kommer jo an på. Og han ble inspirert til å tenke på Harry S. Truman, som ville ha en enarmet Chief Economic Advisor. Så han var så lei av økonomer, så sa han the one hand and on the other. Og,
oljeetterspørselen i våre scenarier jo da i et 2-graders scenario, altså et scenario der vi på vei mot 2-graders målet, så oljeetterspørselen i 2050 60 millioner fat. Som omtrent det samme som det var i 1980. Hvis vi har et helt annet scenario, som vi også kan tenke oss, og som vi ser veldig klare spor av at det faktisk pågår nå utenfor vinduene våre, så kan vi komme til 120 i 2050. Og så vår ekvivalent til New Policy-scenariet i IEA har lavere oljeetterspørsel enn de har, men vi ender da på rundt 100, vel 100. Men det gapet der er jo ekstremt store forskjeller. Det som også er en ekstremt stor forskjell, det etterspørselen i 2050, sammenlignet for eksempel 63 millioner fat, sammenlignet med det vi potensielt kan produsere fra felt som i dag produserer, hvis vi sluttet å gjøre noe mer nå. Altså hvis vi sluttet å lete, hvis vi sluttet å bruke ressurser på økt utvinning, hvis vi sluttet å investere for å flytte ressurser til reserver og dermed kunne produsere de, så vil oljeproduksjonen i 2050 være langt, langt, langt lavere enn 63 millioner fat per dag. Så du må investere? Så du må investere, og det er litt av den store strategiske utfordringen, både for en nasjon som Norge som har olje- og gassressurser, men også selskaper som driver med olje og gass, er det at vi står overfor en risiko, en sannsynlighet, det kan gå helt annerledes, men det i hvert fall en sannsynlighet for at etterspørselen på et eller annet tidspunkt begynner å falle. I våre scenarier så faller han på et eller annet tidspunkt ganske tidlig på 2020-tallet, eller sent på 2020-tallet, i de to av scenariene våre, i det andre så stiger han forsiktig hele veien. Og så skal vi samtidig investere masse, og det er en kjempeutfordring. Strategisk, hva betyr det for markedene, hva betyr det for den rasjonelle tilpasningen for en nasjon som Norge, som da ikke bare staten Norge, men nasjonen Norge, og hva betyr det for selskaper som stat og andre olje- og gasselskaper. Kjempeutfordring som vi må tenke på i et klimaperspektiv, og det gjør vi. Vi jobber jo masse med klimarisiko. Vi jobber veldig likt det som TCFD anbefaler. Vi har støttet de anbefalingene. Vi ligger langt foran, ifølge andre, på faktisk å gjøre det som står der. Vi stresstester porteføljen, vi jobber med risiko og klimarisiko fra styret og langt ned i selskapet. Vi forsøker å ha en strategi som er robust i forhold til ulike scenarier, der vi også tar hensyn til at karbonpriser kan gå opp, at det kan være et konkurransefortrinn å kunne håndtere lave utslipp. Og selvfølgelig så skal vi også investere, og vi gjør jo det nå. Vi åpnet en svær vindpark i går, og vi satser masse på nye energiløsninger, som også er lavkarbon, hydrokarbon. Vi kan stoppe litt den vindparken, fordi at den betyr jo at den nye offshore vindkraftverket i Storbritannia, de erstatter jo da fortsatt, det litt kull igjen, ja, det er ikke mye igjen, og det neste som ryker er gassen. Jeg har skrevet en gang at jeg har kalt gassen for det fornybare energisystemets tilkallingsvikar. Det er noe du trenger, men som er dårlig betalt. Ikke når du trenger det, kanskje. Nei, ikke akkurat da. Ikke første påskedag når alle skal koke egg etter en kald vinter, nei, men, og batterien er tom. Men hva slags klimarisiko ser du for, eller hvordan ser du gassen i disse klimarisiko? Altså, det er jo litt av det, mye av det samme som olje. Du kan si det at foreløpig, olje har hatt monopol i store deler av transportsektoren. Står nå over for en del av den samme utfordringen som gass har stått over for. Altså, gass er et fantastisk fleksibelt produkt, og brukes i alt fra petrokjemi til elektrisitet, som du påpeker, til transport, til oppvarming, nedkjøling, til innsatsfaktor i petrokjemiproduksjon. Den motstykket til det er jo at det da også står over for mange konkurrenter, møter mange konkurrenter nå synligst i elektrisitetsmarkedet, først i Tyskland med en forferdelig dårlig energivende der, som gjør at de produserer masse kullfyrt elektrisitet samtidig som de er fornybare, og så skvises gassen ut på grunn av elendig politikk. Og så ser vi det på en riktig politikk i UK, hvor gassen og fornybar har skviset ut kullet, og så kan det hende gass er neste kilde som skal reduseres i kraftproduksjon. Og da er det sånn at gassen i Europa, en tredjedel av gassen i Europa omtrent går til elektrisitetsproduksjon. Og så går en tredjedel knapt en tredjedel til andre typer til innsatsfaktor i industrien, og til alle verdens beste kokker i Frankrike bruker norsk gass når de lager mat. Og så har vi en tredjedel som går til oppvarming, kjøling og transport og en del sånne ting. Så selv om gassetterspørselen etter elektrisitet skulle gå ned, så er det en ganske stor, stabil komponent på gassetterspørselen. Og i mange andre deler av verden så stiger gassetterspørselen. Men alt dette angripes jo også gjennom alt fra glava og varmepumper og tetningslister og alt mulig. Ja, og på marginen så gjør det det.
det som är lite av utmaningen eller som är lite av utmaningen förstärker utmaningen knyttet till om vi kommer till att klara att producera nok elektricitet är ju det att hvis gassen blir utkonkurrerad i massa andra användelser där elektricitet är ett alternativ så krävs det då ufattelig mycket mer elektricitet än i ett annat scenario. Och så måste vi huska på att en stor del av energiefterfrågan i världen är alltså inte elektroner men molekyler. Och det är mycket av det som inte enkelt kan erstattas. Speciellt i framvuxna ekonomier där de är på jakt efter molekyler och inte bara elektroner. Okej. Okay. Vilka förnybar energi? Det är ju inte alltså hvis du ser liksom vannkraften Norge som ett land med väldigt mycket förnybar energi och så vidare det är vant kanske på första ögonkast så att du inte tänker på att den sektorn står över för klimatrisk. På den andra sidan så ser vi ju att allt detta nya förnybara energin som kommer in alltså vind, sol och så vidare som inte har någon marginalkostnad påverkar starkt prisdannelsen i kraftmarknaderna. Hur betraktar du detta fältet här? Nej, alltså som Martin påpekar så är ju det är viktigt att värdera klima och klimapolitikändringar och klimaändringar både upp och nedsida I olika näringar. Också elektricitetsnäringen. Och där är ju en otrolig osäkerhet och risk knyttet till framtidig pris på elektricitet. Det gäller både de som ska investera I ny förnybar, som Statoil sina vindmöller, eller våra solcellpaneler I Brasil. Vad vill framtidig pris på elektricitet vara? Och by the way, elektricitetspriserna I Norden, för exempel, där vi har ett effektivt marknad, svingar mer än olje- och gaspriserna. Och det självklart den prisrisken slår ju då också in I värdien på det batteriet vi har som då är värdien av våra kraftresurser och framtidig kraftpris för oss som kraftproducent och leverantör I Norge och till andra land. Så det är också hur dessa olika politikområden slår in på både kostnader och efterfrågan efter produkter och tjänster och framtidiga priser I olika sektorer är en enormt viktig uppgave att se på. Och där är det ingen som har fasitsvar och därför så är det väldigt käckt att utvalget har fått det breda mandatet och får lov att tänka på det. Och att det är många flinke folk I det utvalget som kan hjälpa oss att tänka på det. Fint. Tack ska du ha, Erik. Tack för det. Då Per Espen Stoknes, Björn Haugland. Varsågod. Per Espen, du är I dag här I du är fortsatt hoppas jag fagman och forskare och inte politiker. Det är den rollen du har inviterat. Du är forskare vid Center för grön växt på BI. En dag till. Ja. Björn Haugland, du är koncerndirektör för bärkraft I DNV. Jag hoppas det är mer än en. Du är inte på Stortinget du också. Vi ska starta med dig Björn. Alltså DNV har I höst gitt ut en framskrivning om världens ta ut mikrofonen och hålla tror jag. Ja. Så hör vi inte. Där har lagt en framskrivning en Energy Transition Outlook som innehåller en prognos av hurdan världens energiförbruk vill kunna se ut fram mot 2050. Hurdan värderar du staten Norges klimarisiko I ljus av bilden där tegner I den analysen? Ja, så vi har ju alltså gett ut vår första sån outlook och lite bakgrund är ju det att vi har sett en del av de framskrivningar som blivit gjort I stor grad har varit att av vår mening farget lite av de som på måte har lagat I. Och det har varit lite mer som vilket scenario önskar ska komma fram än vilket som är mest sannolikt. Och det är bakgrund för att vi inte har lagat scenarier. Vi har lagat en framtid. Och det är bygget på systemdynamik, så det är modellbaserat, så det är en modell I bunn. Och det är klart att det vi ser är ju lite andra konklusioner än det som på måte är gällande där ute. Vi ser bland annat att totalt energiförbruk vill flata ut runt 2030. Och det är för att vi ser energieffektivisering bevägar sig fortare än ekonomisk växt framöver. Vi ser att kull allerede har peaket, men vi ser att olje vill pike, som så visar det från mitten, alltså 2022, vill det flata ut fram mot 2030, och så vill vi få en dropp. Vad slags nivå snackar vi om? Ta på oljepiken? Ja, det vill gå en sån 10% upp från idag, och så vill vi se en utflatning och en peak. Och så ser vi att gas på en måte växer och får sin peak I 2030. 35. Men det är liksom den utflatningen av total energi som kanske är det mest uppsiktsväckande vi har kontra många andra analyser. Och ta det tillbaka till klimarisiko så är det klart att
det en stor ändring i energibildet framöver. Mot 2050 så ser vi en cirka 50-50 med fossilt och förnybart. Så det är uppenbart risiko i förhåll till norsk energiproduktion. Och så vill jag säga också i förhåll till utvalgets arbete så är det massa möjligheter. Och det hoppas jag också utvalget på måte klarar att balansera lite ut i sitt arbete. Per Espen, hur värderar du ändringarna som sker både i energisektorn och i den globala bevisstheten runt behovet för en rask omställning? Ja, jag är både psykolog och ekonom och i många över 20 år så har jag värderat och önskat och förundrats över hur folk tänker på framtiden. Och det vi ser gång på gång det är alltid vanskligt att förstå disruption, kreativ destruktion, paradigmskifte, kall det vad du vill, för det inträffar. Det har vi sett i de flesta branscher i många epoker. Hvis vi ser väldigt enkelt nå på vad som har skett de sista 10 åren inför sol och vind, så ser vi att det har haft en 3-4-dobling av årlig installerad kapacitet. Detta är begynnelsen på en S-kurve. Alla som kan lite om innovationsteori vet att S-kurvor är först långsamma, det sker ingenting, så sker det ingenting, så sker det ingenting, men det är ganska raskt växelrate. Och så plötsligt så sker det jävla mycket, men så växelraten börjar avta. Det som är problemet är att när det gäller Statoil ekonomiska modeller eller IEA-modeller, det är att de är baserat på en sån god gammeldags ekonomisk bakspegelsanalys, där du framskriver ekonomiska strukturen baserat på historiska trender. Det fungerar väldigt grejt så länge marknaden går sakta, men när du kommer över en disruptionsfas så sker det helt andra ting. Hur ska Martin Skankes utvalg fånga upp akkurat detta? Då kan han regna ut ganska enkelt vad som sker hvis vi har en 4-dobling av årlig installerad kapacitet igen, är bara en 3-dobling. När du kommer över att installera över 1200 gigawatt med förnybar kraftkapacitet vart enaste år i en 10-årsperiod, så har alla människor på jorden, 9 miljarder människor, mer energi än de trenger innan 2050. Så jag regner ut att cirka 12 000 kilowattimmar per snute gånger 9 miljarder människor, det är den kapaciteten vi har på el, och marginalkostnaden är omtrent null. Och så tror någon att du ska sälja olja i 2050. Det är för mig också en sån total kortslutning, för att du tänker inte igenom den disruptiva effekten av en ny teknologiskifte. Det handlar om energibalanse. Det är fortsatt forskaren. Ja, det är fortsatt forskaren. Det är absolut forskaren. Så, men det är ju nog grunden till att forskaren väljer att bli politiker. Och det är att alltså, du kan se, du har väldigt enkel tredelning. Du har en kort sikt. Du har en 4-5 års sikt på oljemarknaden. Och där är det lysrött. Där ser det väldigt fint ut. Hvis det var oljeinvestor. Och så har du en väldigt lång sikt, 15 år. Då kommer det vara en smärtlig period. Hvor på måte, da, du kommer bort till de problemen som han har. Bortsett för att jag tror det blir värre än det som DNV beskriver. Bara se på den enkla framskrivningen av en exponentialväxt i så här teknologierna, och så är det på lång sikt, och där på måttet är det bara de små resterande användelserna som vi ser antagligen i 2050. Är också det för konservativ här bland? Ja, alltså ingenting vill glädja mig mer. Som sagt, i förhåll till vår scenario så går vi ju mot ett 2,6 graders uppvärmningsscenario, så igen, vi skulle precis gärna fortalt en historia som är mer aggressiv och som på måte tar oss in under Parisavtalen. Så, men det vi beskriver är det vi tror på. När det gäller olje och oljeefterspørsel så är det klart att det är upptak av elbilar i transportsektorn som betyder relativt mycket. Och där ligger vi i hvert fall på det high end i förhåll till en del andra analyser som ser på det samma. Men jag är helt enig med Per Aspen att både när det gäller utbredelse av förnybar energi generellt, sol speciellt, upptak av elbilar, så tror jag att vi vill se massa positiva överraskelser framöver. För några veckor sedan så var jag med på detta möte i World Business Council for Sustainable Development i Mexiko. Där hade vi alla bilförhandlarna inne i samma rum. Och de sa att det är kun två ting de tänker på nu. Det ena är elektrifisering, så alla R&D-resurser går på elektrifisering. Och det andra som alla snackar om, det är hur kommer det nästa Norge? Alltså hur vill regulering på måte sättas i verk så att du får ett raskt upptag? Jag ska svara på det med fotet Skanke och sånt. Jag syns en omedelbar kommentar var att jag syns också du hade en väldigt
ideell beskrivelse av finanskapitalen. Og helt enig at jeg har stor tro på markedene og hvordan finansen kan maksimere allokeringen. Men vi har også sett da siden finanskrisen, som da var et fantastisk eksempel på hvor irrasjonelle finansinvestorene kan bli, så det skapt ganske mange hundre trillioner dollar med ekstra penger, altså på jakt etter kortsiktig avkastning. Og for å sitere Paul Polman fra Xynteo-konferansen, han mener at det nå cirka 500 trillioner dollar som så på jakt etter kortsiktig avkastning, at de ville til å investere, selge bestemora si, når som helst, for å få den kortsiktige investeringen. Så det å tro at altså, i dag er det en tredjedel av globale finans som investert i henhold til PRI, altså Principles for Responsible Investment. Men det å tro at et sånt fantastisk flott skjema for klimarisikodefinering skulle ha noen real innflytelse på pengestrømmen i finansmarkedene, uten at man i tilfelle innfører ekstra insentiver for det. Og det et konstruktivt forslag. Skal vi snakke litt om eierskap? Ok. Ja. For det, det konstruktivt forslag senere. Ja, ja. Ja, det ok. Det, den, altså Norges Bank kom jo med et ønske for den dag om å selge ut staten fra olje- og gassaksjer. Og dette vil, altså argumentene finansielle, dette vil gjøre staten mindre sårbar for et varig fall i prisene. DN så skrev Kjetil Alstadheim at neste steg burde være staten ut av Statoil. Et fornuftig nedsalg i Statoil som et neste steg. Og hva mener forskeren om det? Bør staten selge seg ned i Statoil? Kjetil Alstadheim begrunner det jo en rent sånn finansiell diversifiseringsbegrunnelse, og fremdeles etter nedsalg av oljefondet så har vi jo mye, veldig høy eksponering mot oljeprisen. Jeg tror det to alternativer. Da. Enten så kan altså staten selge seg ned, i Statoil for å redusere oljeeksponeringen totalt sett. Men det finnes selvfølgelig en annen mulighet, og det at Statoil i gang setter en transformasjon i retning av reell grønn vekst, da, hvor Statoil selv diversifiserer energiporteføljene sine. Og enkel måte å gjøre det er å begynne å selge unna alle olje- og gassfelt som har en produksjonskostnad på over 50 dollar fatet. Det vil jo gi masse overskudd. Og når man slutter å leite og bygge ut nye felt, så gir det også utrolig mye bra kapitaltilgang. For det tredje kan man jo begynne å bygge offshore vindkraftverk, for det er noe Statoil er kjempegod på, så er det jo svære, komplekse infrastrukturprosjekter offshore. Og dette kan da prosjektselskapet enten sette i produksjon selv, eller bli en slags utbygger som selger vindparkene til andre, som etter hvert drifter dem. Så at ved å diversifisere assetene til Statoil, eller selges ned i staten. De to alternativene ser jeg for å møte det som Kjetil Alstadheim snakket om. Men hvis de da ikke klarer dette, hva gjør vi da? Altså hvis transformasjonen ikke kommer, skal vi da som eier sitte og stille og se på det, eller skal vi gjøre noe annet? Ja, da må vi vurdere nedsalg seriøst. Mm. Så bare tenk tanken. Altså hvis vi selger selger Statoil ned fra 67 til 57%, fortsatt all kontroll, så er det frigjort en sånn røffelig 35 milliarder kroner. Hvordan ville det, du har investert de pengene, Bjørn, hvis du skulle liksom, du sitter og er statens finansminister og skal investere dette her på en måte som demper klimarisiko. Ja, altså først og fremst kunne jeg godt tenkt meg å ha den jobben. Nei, men altså spøk til side, jeg tenker jo det at Norge har en kjempemulighet i det grønne skiftet. Vi er et lite land, vi har høy tillit blant befolkningen og blant de som tar beslutninger og de som utfører, og vi har masse kompetanse. Så hvis vi gjorde et sånt nedsalg og fikk disse verdiene tilgjengeliggjort, så ville vi på en måte prøve å la Norge bli en spydspiss i det grønne skiftet. Det vil si at vi beveger oss først, det vil si at i stor grad så lager vi hjemmemarkeder der vi tar opp den nye teknologien, eller vi utvikler den nye teknologien, sånn at vi kan skalere det. Altså litt sånn som vi har gjort for eksempel med elbiler, der vi på en måte gjennom regulering får opp en høy elbiltetthet, og så må vi være flinkere og bygge næringsliv og tjenester på toppen av dette. Sånn som vi nå gjør i det maritime sektoren, som på en måte er et mye mer kluster der vi også kan utvikle våre egne tjenester. Så jeg ville på en måte latt Norge gå i front, for at av min mening er det en helt no-brainer at resten av verden kommer etter oss. Ved å gjøre det så får vi ned våre egne utslipp, vi får bygget gode markeder og masse kompetanse hjemme, og norske bedrifter blir konkurransedyktige ute i verden. Per Espe.
Jeg veldig med på den. Hva var det han sa, han sa som jeg skulle ha sagt, skal vi se. Hva sier du enig I det? Jo, nei, det går på det her med medeierskap I fornybar infrastruktur, store parker med typisk 20-årige PPA-kontrakter også. Altså, du kan bygge opp Norge som en stor asset-eier av den fornybare infrastrukturen I de voksne, raskest voksne økonomiene som virkelig trenger den ekstra kapitalen og systemintegrasjonskompetansen som norske miljøer kan besitte. Detta är ju ett förslag som det har ligget där I många år och som mot har havnat I en sån gjörma av byråkratisk motvilje. Ja. Ja. men och jag vet inte om det är smart eller klokt heller, men det kan du kan ju när du tar på dig politikerhatten kan du ju försöka att få liksom lagt en annan inramning på den historien. Men det som jag tänker där det är ju det att sant vi I efterkrigstiden så har vi ju levt I en väldigt sån linjär tid på många måter. Det vill säga si att vi har byggt upp det du nog kallade det var inte mina ord men du kallade det byråkratisk vad sa jag? Jag sa görma byråkratisk ja. Motvilje. Ja, sant. Det ligger liksom såna system som på något sätt är lite emot ändring då. Men ska vi nå dessa bärkraftsmålen så är det alltså 12 år till. Det är 5000 dagar. Och det kräver helt andra tak än det vi var bort I nu. Så extraordinära tak. Ja, det vill säga att vi tränger en annan typ av ledelse. Vi tränger ledare, också politiska ledare, som klarar att artikulera positiva visioner om framtiden och klarar att koppla det till nationella strategier, så att vi liksom kan komma oss förbi den motviljen som på något sätt ligger I systemen och beväga oss fortare. Det är det vi tränger. Det jag måste plocka upp det intervju med Jerry Brown som gick på TV NRK igår. Torp. Ole Torp. Ja. Han var det var akkurat det perspektivet som Men jag hörte han var ju här I Oslo för 2 veckor sedan och då snackade han ju lite om att han snackar om vad Kalifornien gör och han är 79 år så det betyder att du har den typen av tankar har ingenting med alder att göra men det har med vem vi är och hur vi ser på framtiden. Ja. Da, mine herrer, da sier jeg takk. Men Per Espen, du kan jo komme med dette konstruktive forslaget ditt. Ja, du har tid til å komme med det konstruktive forslaget ditt nå, mens jeg får opp neste mann, som Henrik Tvetter. Kom igjen, fort, fort. Takk skal du ha, Bjørn. Kjapt. Ja, nei, tenk på det å få... Altså, jeg synes det skjemaet fra Bloomberg-kommisjonen fantastisk. Så da, hvordan kan man få det til en større finansiellt utslag? Og da mitt forslag at, altså, hvordan kan man få skiftet insentivene, redesign insentivene, kanskje man bruker skatt for å premiere de som har høy andel av langsiktige investeringer, eller en revidert score for hvor god klimarisikohåndtering selskapet har, som får finansielle implikasjoner. Og det kunne være utformet på bakgrunn av tredjepartsuttalelser, sånn som vi har I dag har med grønne obligasjoner. Så takk skal du ha. Så Martin Skanke, her det mange gode, konstruktive forslag, og da har vi også Henrik Tvetter som har flere sånne på lager, egentlig. For nå skal vi snakke om en litt bortgjemt klimarisiko, som dreier seg om oljeskatteregimet. Den jo ikke sånn som man diskuterer veldig ofte I det offentlige rom, men mer nå enn før, heldigvis. Men der ligger det mye snadder for den som på jakt etter på en måte å finne steder der man kan gjøre noe med statens klimarisiko. Og I høst så ga WWF og Klimastiftelsen ut en rapport som vi kalte Oljenæringen og statens klimarisiko. Og den beskriver blant annet en del av de generøse særordningene som finnes I oljeskatteregimet. Og hva det, Henrik Tvetter? Du jo siviløkonom og jobber I WWF med energi og klima. Hva det ved dette skattesystemet som påvirker statens klimarisiko? Ja, det et svært spørsmål. Jeg håper, nå det litt sent på kvelden og sånn, og jeg tenkte på å snakke om oljeskatteregime, som en halvannen time ut I showet. Det liksom, det teknisk, og det tungt, men jeg skal gi det et forsøk da. Jeg skal gi det et forsøk. Det viktig, det veldig viktig. Hvordan påvirker oljeskatteregimet statens klimarisiko? Jo, det på en måte det to aspekter da, sånn grunnleggende og det altså et grunnlag for dette at det oljeskatteregimet vi har, det et investeringsvennlig skatteregime det ordene til Finansdepartementet og det betyr at vi har et skattesystem som bærer mye, altså en stor del av risikoen når det investeres I oljeproduksjon på sokkelen, og så tar den litt mindre avkastningen.
Sånn at tilbake til det på en måte Martin Skanke innledde så fint med her da, så det sånn at for en hver investor så jo dette her det på en måte en drøm da, eller en du, staten bærer risiko for deg, så får du relativt mye avkastning da. Og hvorfor, hva har det med klimarisiko å gjøre? Jo, det betyr jo på en måte at vi får en oljenæring som, som blir, du kan si litt oppblåst, at den blir større enn den ville ha vært hvis vi ikke hadde hatt et investeringsvennlig skatteregime. Det det ene, så vi får en stor oljenæring, og det gjør oss sårbare I klimarisikosammenheng, for hvis det kommer, altså lærdommen fra 2014, da vi fikk et brått oljeprisfall, jo større næringen jo mer sårbare vil vi være. Og det, det andre aspektet ved oljeskatteregimet som påvirker statens klimarisiko jo at innretningen på skatteregimet sånn at vi bærer mesteparten av risikoen. Og hvis man da får et eksternt sjokk, et nytt oljeprisfall, så vil vi tape mye på det. Rett og slett for at vi bærer mye risiko gjennom skatteregimen. Så da det dette med kort avskrivningstid, rentefradrag på ISR-skatten og fri inntekt, blant annet som vi har vært igjennom her. Det kan dere lese mer om I den rapporten, og jeg helt uenig I at dette tungt stoff. Det veldig nyttig og viktig å kunne for de neste årene og de diskusjoner man skal ha da. Men så det jo noe som heter at oljenæringen betaler 78% skatt. Det ikke helt riktig. Ja, eller, altså... Det på en måte riktig at oljenæringen betaler 78% skatt, men det ligger en del sånne strukturelle skatteletter i oljeskattesystemet som, som omtalt I rapporten. Jeg kan ta en av de, tenkte jeg, bare for å ta et eksempel for å illustrere litt hva det for noe. Vi har det som heter friinntekten. Det en skattelette som oljeselskapene får når de investerer på sokkelen. For å forklare det fort, da, så kan vi ta et eksempel, og Johan Sverdrup-feltet bra, fordi at det koster ca. 100 millioner å bygge ut Johan Sverdrup. Så for å bare vise 100 milliarder. Hva, ja, 100 milliarder. 100 milliarder. Ja, 100 milliarder. Så for å vise hva på en måte friinntekten betyr, da, hva slags skattelette den representerer, så kan vi se på Sverdrup. Og 100 milliarder, så vil friinntekten gi et skattelette for selskapene for mellom 10 og 11 milliarder. Og det en skattelette som selskapene får ved investeringer som du kan skrive mot særskatten, som på 4,5% over 4 år, så 21,6% som blir da ca. 10 milliarder. Så hvis altså skattenivået hadde, om du beholder skattenivået på 78% da, så hvis du fjerner friinntekten, så fortsatt skattenivået på 78%, men du får 10 milliarder mer I inntekter da. Og dette staten, så vidt jeg har skjønt I, det, I budsjettene sine, så omtaler de dette som en skatteutgift, og ikke en subsidie selvfølgelig, det ordet skal man ikke innom, men en skatteutgift, som betydelig hvert år. Ja, Finansdepartementet begynte å regne på statens skatteutgifter I oljenæringen I 2013, og skatteutgift en sånn, det også et litt sånn tungt begrep, da, men det på en måte kostnaden av å ha en ikke-nøytral skattelegging av petroleumsnæringen. Så hvis på en måte petroleumsnæringen hadde blitt behandlet helt nøytralt, sånn som de fleste andre næringer, eller mange andre næringer, så hadde man ikke hatt noen skatteutgifter. Hvis du summerer skatteutgiftene knyttet til petroleumsnæringen fra man begynte å regne på dette her I 2013, så det frem til nå I overkant av 85 milliarder kroner. Og så det selvfølgelig betydelig beløp før det også. Da. Det de siste... Fem årene. Det de siste fem årene. Ja, nettopp. Ja. Men du, vi må videre til dette med klimarisiko, og I rapporten vår så har du vist at staten kan redusere sin klimarisiko knyttet til petroleum ved å gjøre noen grep I oljeskatteregimet. Hva må til? Ja, altså, det handler om å gå fra å ha egentlig, det et veldig lite radikalt forslag, og det har blitt foreslått også av eksperter og utvalg tidligere, og det jo rett og slett å gå fra å ha et investeringsvennlig skattesystem til å ha et nøytralt skattesystem som ikke favoriserer den næringen foran andre næringer. Og for å oppnå det, så må du fjerne, eller I hvert fall redusere kraftig friinntekten. Du må normalisere avskrivningen på investeringene, det vil si hvis du investerer en oljeplattform I dag som skal stå der I 30-40 år, eller 50 år, eller 20 år, så kan du skrive den over 6 år. Det også en skattefordel, fordi du utsetter skatteregningen din.
Og det siste å fjerne altså vi har noen særegne rentefradrag I særskatten da, som sånn pussige som internasjonale oljeselskaper ikke helt skjønner og sånn når de kommer hit. Men det dette vi kaller å ha bortgjemt risiko da? Ja, altså olje- og gassnæringen sier jo det, og det sier de med rette, ikke sant? Norsk olje- og gassnæring Norges største og viktigste næring, og det helt riktig, ikke sant? Og noe av grunnen til det jo nettopp innretningen på oljeskatten, som har vært en pådriver for at det skal nettopp ha blitt det. Og jeg synes, altså, for å sette det litt I et sånt historisk perspektiv, jeg synes det så kan være nyttig, så det jo på en måte litt sånn at man kan si at da rammebetingelsen for petroleumsnæringen ble meislet ut på 70-tallet, så var jo den innretningen på den skatten var... Jeg synes egentlig den var ganske fornuftig, nesten gi honnør til de menneskene som lagde, som meislet ut den gangen, og det var, og grunnen til det var at den gangen så snakket man ikke noe særlig om klimaendringer, og man trodde at olje og gass vil være et produkt som vil gå tomme for. Vi snakket ikke om peak demand, som vi snakket om nå, vi snakket om peak oil. Så man tenkte at etterspørselen dette vil bare stige, den begrensa ressurs, lønnsomheten blir høy. Mens så på en måte I den konteksten skattesystemet ble meislet ut den gangen, så var det smart. Men I dag så ser verden veldig annerledes ut. Og derfor mener jeg at det på tide å tenke nytt da. Og dette dette jo liksom strukturelt veldig viktig for norsk økonomi da. Fordi det Norges største og viktigste næring, og det gjør oss sårbare. Men mens du nå forteller hvilke forventninger dere har til dette utvalget, så skal jeg be Kari Elisabeth Kaski om å komme opp. Vi skal få politikerne til å kommentere her. Så du nyvalgt på Stortinget for SV og sitter I Finanskomiteen. Så det Lene Westgaard Halle fra Høyre, nyvalgt på Stortinget og sitter I Energikomiteen. Og så det Åsmund Aukrust fra Arbeiderpartiet, som også sitter I Miljø- og Energikomiteen. Mens de på vei opp, så kan du fortelle hvilken forventning du har til utvalget til Skanke. Ja, nei, det liksom... Jeg tror det vanskelig å understreke tydelig nok hvor viktig oljeskatten for... Liksom, norsk økonomi, hvordan norsk økonomi formes I årene fremover og strukturen på norsk økonomi så jeg I det mandatet at oljeskatteregimen var noe man ikke skulle se på det synes jeg var litt pussig da, fordi at det på en måte litt som å si at man skal vurdere man ønsker et grønt skifte, men man skal på en måte ikke snakke om den mest sentrale delen av det, da. Så synes jeg var litt pussig. Så det også på en måte oppfordringen min til politikerne her også, da, at det å ta den debatten internt I partiene og snakke om disse rammebetingelsene til bransjen, og hvilken, altså, innretningen på oljeskatten helt retningsgivende for norsk økonomi. Nå innretningen sånn at Vi heier på olje og gass, vi satser på det, vi skal fortsette med dette her, fordi det har vi tro på. Sånn rammebetingelsen I dag, og det mener jeg at vi må endre på. Du vil justere, og du sa jo da at ikke dette var kontroversielt, men det det jo tydeligvis, for hver gang det oppe I Stortinget, så jo da omkvedet at ja, men oljenæringen betaler så mye skatt, så man kan ikke gjøre noe med dette. Takk skal du ha. Da skal vi høre på hva politikerne har å si om utvalget først og fremst. Takk til deg, Henrik Tvete. Så da det jo veldig moro at det to nye representanter her. Da foreslår at Aukrust og Kaski, dere kan dele den mikrofonen. Så dere kan dele den, og så kan du, Veske og Halle, ta den, og Anders, du der. Bra. Hvilke spørsmål forventer da dere tre at Martin Skanke og hans utvalg skal svare på, og som dere kan ha bruk for, når dere skal utforme politikk som da også svarer på dette med klimarisiko? Vi kan begynne med deg. Takk for det. Jeg synes jo det foredraget han holdt ga mange av de spørsmålene som veldig viktige å få. Fordi det overordnede spørsmålet jo hva slags risiko det Norge har I klimapolitikken vår. Og da det jo på en måte to utfall, eller det jo flere utfall, men det to ytterpunkter. Og begge deler det viktig å vite hva slags risiko vi begår. Den ene jo hvis vi ikke lykkes, hva slags risiko det da Norge gjør? Hva gjør det med... Hva gjør det med vannstandarden vår? Hva gjør det med oversvømmelser? Hva slags ekstremvær vi kan vente oss I fremtiden? Hvordan må vi innrette oss I en samfunn som ikke klarer å nå 2-gradersmålet?
Det andre spørsmålet jo, hva får det å si for Norge dersom vi faktisk lykkes, dersom Parisavtalen når sine målsetninger? Hva gjør det med norsk økonomi? Hva gjør det med måten vi lever og jobber på? Så det jo de spørsmålene som jeg håper å få svar på, eller i alle fall noen retning på fra utvalget, hva slags risiko Norge har, men også hvordan Norge kan være med å påvirke det. Hvordan de avgjørelser vi tar kan være med å lede oss i den retningen som vi skal. Så det jo både da en beskrivelse av den virkeligheten, de dilemmaene og de utfordringene vi står overfor, men også en retning for hvordan Norge kan være med og påvirke, sånn at klimarisikoen vår blir nettopp minst mulig. Klimamålen også, ja. Klimarisikoen minskes. Så, Kaski? Takk. Jeg tror jo, altså, jeg synes mandatet som lagt for utvalget ganske greit. Det noen ting å pirke på. Petroleumsskatteregimet definitivt en av de. Og jeg tror nok vi må innse at det kommer til å bli en diskusjon rundt oljefondet, også sett i lyset av Norges Bank sin nyhet og råd som gitt nå, som kommer til å gå inn i denne diskusjonen, som vi sikkert kommer tilbake til her også. Men utover det så synes jeg det ganske mange gode poenger i det mandatet, så det kan man jo holde seg til. Så er det klart at det her utvalget skal jo ikke se på liksom hvordan vi når klimamålene våre. Det skal vi gjøre ellers. Men jeg tror jo det må ta utgangspunkt i at vi står overfor en klimarisiko. Og uansett, ikke sant? Selv hvis vi klarer 2-gradersmålet, så er 2 grader innebærer betydelig risiko. Det må tas inn. Vi har ikke noe verktøy for dette i dag. Så det egentlig litt sånn nybrottsarbeid som starter her for å få etablert et verktøy som både beslutningstakere i politikken og i næringslivet kan nyttiggjøre seg av i beslutninger som skal tas fremover. Så det liksom kanskje det mest konkrete jeg håper også at vi kan få ut av det, et sett med verktøy som kan brukes i beslutninger som vi skal ta fremover. Og at vi i lys av det som kommer fra utvalget kan få en politisk debatt om den klimarisikoen som vi står overfor, og hva det må innebære, og hva vi må gjøre der for å redusere risikoen. Og da er det jo viktig i det arbeidet at ikke man ser klimaspørsmålet i en boks og oljepolitikk i en annen boks, men at man nå snart begynner å koble de to sammen. Lene Westgaard-Halle, nyvalgt på Stortinget for Høyre, hva ønsker du deg fra dette utvalget? Altså først vil jeg jo egentlig takke dere for å løfte det, og den jobben dere har gjort med å løfte klimarisiko. Jeg tror jo kanskje ikke vi hadde vært hverken her i dag, eller hadde hatt det utvalget, hadde ikke vært for det, den jobben dere har gjort. Så det setter jeg som klimahippie veldig pris på. Vi har jo allerede følt litt på det med klimarisiko, altså oljeturens nedgang, altså den nedturen og den virkningen det har hatt på norsk økonomi, har jo gjort at jeg tror veldig mange har våknet litt for hva dette kan ha å si for oss. Altså verdifall på norske petroleumsressurser er kanskje litt sånn det første vi tenker på i Norge da, når vi tenker på klimarisiko, i tillegg til den fysiske risikoen. Og samtidig så ser vi jo den enorme utviklingen, eller den prisfallet som sol og vind har hatt. Jeg tror det også gjør at vi politikere kanskje da har våknet litt grann. Og så tror jeg det at veldig mange av de spørsmålene vi ønsker svar på ligger i mandatet, og jeg likte veldig godt den innledningen som Martin Skanke holdt, fordi den ga jo litt svar på det egentlig du spør oss om. Og jeg tror kanskje noe av det viktigste blir det å klare å integrere det i klimarisiko i beslutningsprosessene. For det har jo vært litt sånn, for meg som har holdt på litt med klima, da, før jeg kom på Stortinget, så har liksom det med bærekraft har jo liksom vært litt sånn paraplyen, har vært litt sånn der pyntestilling, som noen har hatt som sånn 50% stilling ved siden av noe annet i næringslivet. Og så har det ikke blitt tatt sånn kjempeseriøst før liksom de siste 5 årene, kanskje. Så jeg håper jo egentlig veldig det at det blir et verktøy som både næringslivet og det offentlige kan bruke i arbeidet med klimarisiko, som gjør at det blir en mye mer helhetlig del av beslutningsprosessen da, enn det er i dag, at det ikke er en sånn sidespor. Store forventninger. Kan vi jo vente oss mer av et slags, hva skal jeg si, politisk konsensus, tror dere, rundt viktige veivalg i norsk politikk etter at dette utvalget har lagt frem sin rapport? Når alle liksom har sett at, ok, her er liksom Excel-arkene som viser risiko hist og pist, og så får vi en ny konsensus som vokser ut fra det, eller kommer vi til å sitte med de samme konfliktene som vi har hatt alltid? Kan prøve. Altså, jeg tror jo på mange måter så ting går sakte men sikkert fremover. Bare det at klimarisiko er liksom tatt inn nå i stadig flere partiers
og på tvers av aksen sin liksom sine programmer og forståelse og sånn. Det jo en erkjennelse som har skjedd og som vi tross alt skal se som positiv, men det klart at det noen ganske betydelige politiske uenigheter som ligger her, politiske dilemmaer og som kommer til å bli konflikter også i den tiden som vi står omfor. Bare diskusjonen om oljefondet faktisk skal få lov til å trekke seg ut av olje og gass som Norges Bank nu ber om. Altså det blir jo en politisk debatt. Er noen mot det egentlig? Ja, altså, det vil vi jo, det kan jo for så vidt liksom, høyre siden svaret på. Men foreløpig så har jo Siv Jensen sagt dette må vi se på. Dette kommer til Stortinget. Det, og det er en sånn reell politisk diskusjon som kommer til å være i Stortinget der, jo, der vi vil se og noen av de skillelinjene kanskje vil komme tydeligere frem. Det andre er jo petroleumsskatteregime og synet på fremtiden til norsk sokkel. Jeg synes den her, eller forrige uke egentlig, er liksom et godt symbol på hva det vi står om for når du både hadde Goliat og vi virkelig ser liksom at vi har investert i et oljefelt som staten mest sannsynlig ikke kommer til å tjene penger på, og Norges Bank råder oljefondet om å trekke seg ut av olje og gass på samme uke. Og det tenkte jeg, det liksom tipping point, som vi kommer til å tenke tilbake til om noen år, og at det der skjedde det mye. Så får vi se hva det betyr for politikken. Hva tenker styringspartiene om dette? Jeg kan svare. Var det oss begge to, egentlig? Det er et kompliment. Det er begge to, vi kan ta... Ja. Opposisjon først da. Jo, spørsmålet blir det mer politisk konsensus. Vel, politikken har jo flyttet seg ganske raskt på en del områder. Men jeg mener at den har jo ikke flyttet seg så raskt som den burde ha gjort. For vi ser jo nå at diskusjonen, jeg tror, i de fleste partier er ganske annerledes. Jeg kjenner det selv fra Arbeiderpartiet. Diskusjoner om klima nå er på en helt annen måte enn det var for 10 år siden. Men jeg mener jo, eller 5 år siden kan man også si. Så ting går fort, men det går ikke fort nok. Så det er jo utfordringen til, jeg tror, til de fleste politiske partier å ta innover seg den, nemlig den klimarisikoen som Norge lever i. Så tenker jeg at det at det vil være politiske konflikter rundt sakene, det er jo ikke noe problem i seg selv. Tvert imot kan det av og til være bra med politiske konflikter for å få opp engasjementet, for å få mer oppmerksomhet rundt sakene. Så det at jeg tror ikke det er noen fare for at klimapolitikken blir overført til noen politisk konsensus eller noen ekspertutvalg som kommer med ferdige rapporter hvor alt blir slukt. Nei, jeg tror det man kommer med rapporter, så vil partiene sikkert mene litt forskjellige ting, og noen vil mene at det går for kort og kommer med nye forslag igjen. Lene. Ja, nei, jeg er veldig enig i det at det har endret seg mye de siste 5 årene. Altså, jeg merker jo for meg da, som er veldig grønn i Høyre, grønn med mange Høyre, så er det jo en utvikling som er, altså det har skjedd utrolig mye de siste årene, og det at klima er et tema, både på landsmøtet i Høyre og Arbeiderpartiet, det er jo en liten revolusjon. Så det går veldig i riktig retning. Jeg tror nok, jeg vil ikke si dessverre, jeg tror dessverre ikke det kommer til å bli noen sånn kjempekonsensus. Plusset med det er jo at jeg tror vi trenger den brytningen i politikken i Norge, da, fordi hvis vi plutselig hadde vært enige om alt, så tror jeg ikke vi hadde strukket oss langt nok. Altså, da tror jeg ikke vi hadde vært ambisiøse nok. Da hadde vi lagt oss på litt under det nivå vi bør ligge på i klimapolitikken, fordi i politikken så kommer klimapolitikk alltid til å være litt vondt og vanskelig, og jeg tror det skal være det, fordi det har noen økonomiske konsekvenser da, som er litt vanskelig for, ofte for de litt større partiene. Så jeg tror det at vi trenger den brytningen. Og når det gjelder dette med klimarisiko, jeg tror vi kan være enige om veldig mye. Jeg tror der uenigheten kommer til å stå, handler nok mye om olje. Og så er det innimellom fint at når vi diskuterer klimapolitikk, så diskuterer vi olje, men for meg så er klimapolitikk, og særlig klimarisiko, veldig mye bredere enn det. Jeg tror det blir litt snevert hvis vi bare snakker om olje hele tiden, og det er jeg litt redd for da, hvis dette klimarisikoutvalget kommer til å ende opp som en sånn diskusjon om olje, for det, vi trenger å se litt bredere enn det. Ja, snakker vi for lite om klimaendringens betydning? Altså om hvordan vi, altså helt uavhengig av om vi skulle klare liksom å bikke og nå noen Paris-mål, så har vi jo ganske mye som ligger der allerede, og som vi vil komme til å se de nærmeste 10, 20, 30 årene utspille seg uansett.
Absolut. Jeg tror at du har helt rätt och det är jo noe rart med hvordan politikken og oss mennesker skrudd sammen da. Når vi snakker om klimarisiko så begynner vi alltid å snakke om hvordan dette påvirker økonomien vår. Vi vet jo at det millioner av mennesker som på flukt på grunn av klimaendringene som skjer allerede i dag, som jo en, for å si det sånn, en betydelig mer alvorlig for verden, egentlig. Ikke egentlig, det fryktelig mye mer alvorlig for verden. Men, hva har spørsmålet igjen? om vi har tatt om vi i for liten grad tar inn over oss endringene absolutt tror jeg. Og ikke sant, det var vel det var en av innlederne som snakket om hvordan dette kom til å påvirke vann- og avløpsbransjen. Det er klart de står overfor kjempeutfordringer og man kan jo få mareritt av å tenke seg hva som kanskje hva som ligger under bakken på oss. Og hvordan klimaendringene kan påvirke det. Og jeg tror sånn som norske kommuner diskuterer dette i alt for liten grad. Jeg tror vi må ha mye mer kompetanse i kommunene på klimarisikoen og klimatilpassninger som kommunene nødt til å gjøre. Og så må kommunepolitikerne bruke mye mer tid på å diskutere dette, for klimaendringene, de skjer allerede. Vi kan snakke mer om dette etterpå, men vi har jo en ting som vi må igjen. Vi kan ikke gi oss helt med olje enda, fordi at mange av de andre tingene er man jo ofte enige om. Ting som går på elbilpolitikk, altså de tingene som ikke er vanskelige, det kan man fortere bli enige om. Men det var en ting vi ikke gikk igjennom noen gamle artikler siden vi feirer energi og klima her i dag. 6 år siden vi kom på trykk eller på nettet da. Og i 2015 så skrev min kollega her, Anders Bjartnes, en artikkel om at norsk oljepolitikk den gått ut på dato. Og om at Ola Borten Moes petroleumsmelding, som kom i 2011, ikke forholdt seg til klimapolitikk og klimarisiko, og at han da pekte på 4 sviktende forutsetninger, og egentlig så det ikke gjort noen endring på dette. Det problemet. 1. Markedet for olje og gass vil vokse inn i evigheten. Det var et premiss. 2. Prisen på olje og gass vil gradvis øke og gjøre nye utbygginger lønnsomme. Det var premiss nummer 2. 3. Olje og gass vil i overskuelig fremtid dekke store deler av verdens energibehov. 4. Oljen og gassen gir store inntekter til statskassen og sikrer velstand og velferd. Det var den forrige petroleumsmeldingen, og det jo ikke kommet noe ny. Så spørsmålet når kommer en ny petroleumsmelding som på en måte endrer premissene? Og dermed politikken. Lene, kan du svare på det? Nei, det kan jeg ikke, men det jeg kan svare på at jeg tror mye har skjedd siden det, og jeg tror når vi da snakker om klimarisiko, så tror jeg særlig da overgangsrisikoen, altså det betyr jo at verdikjedene våre når det gjelder fremstilling av fossil energi er jo utsatte, og det er vi jo nødt til å ta inn over oss. Vi har jo allerede kjent på hvilken måte skal man ta inn over seg det? Nei, det er jo, jeg tror vi undervurderer konsekvensen altså av en langvarig strukturell nedgang for fossil energi. Jeg tror ikke dette en liten dipp, og det tror jeg vi nødt til å ta inn over oss, og det tror jeg, der er vi jo i en litt annen situasjon i dag enn vi var i 2011. Jeg tror nok politikerne i mye større grad har skjønt at ok, dette kommer kanskje til å vare over lengre tid. Men det har jo ikke ført til noen politikkendring. Ja, vi får se da. Jeg har bare sittet på Stortinget i 40 dager. Kari? Altså, jeg tror jo vi kan også si at den petroleumsmeldingen fra 2011 var utdatert også når den kom. Så lenge siden og så liksom, revolusjonerende siden tross alt ikke de siste 6 årene, men det er jo ingen tvil om at det et behov for en ny en. Og jeg tenker at det liksom 2 sentrale poenger der. Det ene at det behov for en ny petroleumsmelding for å ta inn over seg nettopp den endringen i markedet som Lene snakker om, og de skiftene som vi står overfor, og hva det vil innebære for oss. Og i forlengelsen av det da, så trenger vi også den diskusjonen om hvordan vi skal gjennom redusere klimarisiko, omstille næringslivet vårt. Det også en måte å redusere risiko på. Hva som skal være investeringsstrategiene våre fremover, hvordan vi skal jobbe i Norge med det. Men det andre jo petroleumsskatteregimet. Hvordan vi skal ha nå et petroleumsskatteregime som tilpasset i ny tid, og ikke den forrige. Og den diskusjonen mener jeg helt overmoden, så vi må både se på forvaltningen av hvordan vi holder på med konsesjonstildelinger, alle de her tingene der som bare går liksom, av seg selv, og som veldig lite, liksom, selv om vi ofte diskuterer olje, så liksom, vi diskuterer det egentlig ikke i det her lyset, og petroleumsskatteregime, og det jo en grunn til at vi alltid kommer tilbake til olje, for at, liksom, når selv Ketil Solvik Olsen kan på radio i morges prate om elektrifisering av kysten, og det jo liksom veldig enig med han, og så kan vi krangle om liksom, virkemidlene rundt det, og hvor raskt det går, men det klart, det jo i olje som vi virkelig uenige, og som vi ikke, liksom, det der de store konfliktene, og det trenger vi å diskutere.
Nå det din tur til å stille spørsmål. Ja, det, ja. Men da, vi kan jo da løfte opp denne lille diskusjonen om eierskap i Statoil, da kanskje. For, ikke sant, for det, kan vi se for oss en modell, altså for en sånn rødgrønn modell, der det stilles strenge krav til at den overgangen som de inne i, går fortere enn det de har antyder nå i forhold til hvor investeringene settes, og at det en måte å gjøre det på, samtidig beholde det statlige eierskapet? Eller skal vi... Jeg synes dere har vært puddingaktige på det området her, må jeg si, i Høyre, altså ikke klart ikke engang reise debatten om den svære eierandelen i Statoil. Det på tide nå å selge seg ned til 50,1? Ja, altså det første, det en veldig interessant debatt, og jeg tar gjerne den debatten. Det første vi kommer til å møte når puddingene reiser den debatten, det jo salg av arvesøl og salg av alt som norsk. Og det jo litt utfordringen når vi diskuterer sånne ting, for vi får ofte en litt annen debatt enn det vi ønsker. Og jeg tror det mye av grunnen til at det ikke har vært en stor debatt, men jeg spår at det kommer til å bli en debatt i den stortingsperioden som kommer nå. Hva gjør dere da? Nej, det vi mot att sälja oss utan Statoil. Och vi vill inte sälja arvesølvet vårt. Nej, för det ägarskap av de stora största bedriftene våre, det har tjent Norge väldigt gott historiskt. Och det bör göra det också för framtiden och det ger också staten en väldigt stor möjlighet till att vara med och påverka. Vi är ju inte för ett ägarskap bara för intäktssidan, vi är ju för en ägarskap också för att ha styring och kunna ha ett aktivt ägarskap. Hur ska dere utöva den då? Nej, i Statoil så är det ju kan man ge politiska signaler. Man utnämner den som ska vara i styret, vad slags kompetens styret ska ha, vem som ska sitta där och förvalta Statoil på vegne av oss alla. Och så tänker jag att i tiden som kommer så bör vi diskutera hur vi ska förvalta ägarskapet vårt i Statoil. Og om Statoil skal også kunne bli en større motor for det fornybare. Det veldig imponerende å høre om de vindprosjektene de har nå. Men hva om de tenkte at det skulle virkelig upscale og virkelig gjøre noe stort ut av, både i Norge hvis det behov for det på vårt hjemmemarked, men også ute i verden. Sett at man satt Statoil sa at på alle nye felt så skulle de ha havvind i tillegg, som både skulle være en måte å drive fram havvindteknologi samtidig som man elektrifiserte sine egne felt. Det ville vært en god idé, i hvert fall noe som burde diskuteres, både okay. Politisk. Men du snakker om politisk, at man skal være mer aktiv da, mer aktivt politisk eierskap. Det jo for så vidt noe litt nytt, egentlig, for det har jo ofte vært et fyord når de kommer til det private næringslivet og eierskap der. Så for når staten eier andeler, så det jo litt sånn fy at man skal blande seg inn. Men kunne det vært en idé å forlange for eksempel at Statoil i 2030 ikke skulle ha 15-20% fornybarandel og 80-85 fossil? Men at man kunne, som Anders har foreslått før, tippe det rundt, eller kanskje si 50-50, kunne det vært noe som du kunne brukt dette aktive eierskapet til? Ja, det mener jeg noe man bør diskutere. Og det klart, aktiv eierskap ikke et skjellsord der jeg hører hjemme. Tvert imot, det noe som en av grunnen til at vi skal ha et eierskap, nettopp også at vi kan være med å styre det. Det en eierskapsmelding som behandles i Stortinget hvert eneste år. Det klart, der kan politikerne gi mye sterkere signaler hvis man ønsker det. Ja, for det har ikke vært så veldig sterke signaler de siste årene til Statoil. Nei, det har det ikke vært. Nå har vi hatt en høyere FRP-regjering de siste 4 årene. Men det klart... Men la oss si de siste 12 årene da. Også mener jeg at man kunne styrt Statoil enda sterkere. Ny generasjon mener at man kunne styrt Statoil sterkere. Ja, så det raskt svar på. Jeg synes det høres veldig skummelt ut, for å være helt ærlig, for det litt sånn, særlig når du da ser hvordan pølser og politikk blir til, så jeg veldig skeptisk til at politikerne skal gå inn og blande seg mer i områder de egentlig ikke har så veldig god greie på. Så jeg mye større tilhenger av profesjonell styring av for eksempel Statoil enn at vi politikerne skal begynne å blande fingrene våre bort til det. Det tror jeg veldig skummelt. Men det vel på forskjellige nivåer, for altså, en ting på en måte å gå inn i den sånn, opp sin nærmeste daglige driften, det alle enige om at det dumt. Men det å sette sånne strategiske mål på overordnet nivå, sånn som jo en ser liksom anbefalinger om blant annet i dette Bloomberg-utvalget, det vel noe annet. Ja, men å gå inn og si politisk at det skal være 50-50, da må man jo ha ganske heavy inndekning på andre steder hvis du sier at de skal holde på kun 50% med fossilt. Det var ikke det jeg sa, men det jeg sa var at jeg synes det en veldig relevant diskusjon, og det klart Statoil som
det, det største selskapet som eies av staten Norge, hvor staten Norge suveren majoritetseier, det klart at det bør også diskuteres politisk hvordan vi skal bruke eierskapet til det, selv om vi selvsagt skal være en profesjonell eier, men det vi jo for alle selskapene vi eier, samtidig som vi har løpende diskusjoner om hvordan selskapene våre skal utvikles. Da skal vi si takk for oss? Tror jeg vi gjør det. Ja, men tusen takk til politikerne som var med og drøfta saken, og takk til et flott publikum. Det noen som har noe på hjertet, så dere hjertelig velkommen til å skrive i Energi og Klima, eller ta kontakt med oss for å foreslå intervjuobjekt eller saker. Så. Nå det rett og slett bare tid for å snakke sammen. Mingle, kjøpe seg en øl og kose seg. Og vi blir her i hvert fall til ja, enda ganske lenge. At mange av dere blir igjen og får ta seg tid til å prate litt. Takk skal dere ha.